I dag. Tusind tak, fordi jeg kunne komme med et kort, men godt varsel. Og som der kan se her, så har vi jo hyggeligt besøg af kulturminister Trine Scheie Grande og af Sparebankstiftelsen ved André Støjlen. Vi ønsker at informere om næste steg videre i historien om dette prægtige bygget, Nationalgalleriet. Som der er ved, så slog regeringen i Jelløj-platformen i januar 2018 fast, at Nationalgalleriet fortsat skal være en del af Nationalmuseet. Nationalmuseet har over tid sammen med Sparebankstiftelsen DNB set på mulige løsninger for Nationalgalleriet. Og når går vi med regeringens og med en flot og engageret kulturministers tilslutning i gang med et forprojekt for at udrede disse muligheder helt konkret. Tanken er at gøre Nationalgalleriet til et åbent og levende hus for publikum med kunsten i centrum. Ved at gennemføre en rehabilitering er det muligt at åbne op områder, som ikke er tilgængelige for publikum i dag, som tredje etage og kælderen. Her vil kunne muliggøres nye funktioner som større publikumsområder, atelierer og produktionssaler. Slik vil vi også kunne gøre dagens kunstnere til en central del af byggets fremtid. Vi ser store og vigtige investeringer i kulturbyg for tiden, mens den skarpende scenen mangler steder for visning og produktion. Som Nationalmuseum må vi ikke glemme dette feltet. Mod den baggrund skal vi nå i Nationalmuseet også se på, hvilken type udstillinger vi skal lage i Nationalgalleriet i fremtiden. Alt dette bliver en del af forprojektet, som også skal udrede finansieringen og en bæredygtig drift. Vi ønsker at være tro mod byggets historie og arkitektur, samtidig som vi vil imødekomme dagens krav til eksempelvis universel udformning. Vi ønsker, at bygget skal træde frem i al sin pragt og samtidig være et levende hus for alle. Ja, jeg skal seriøst innrømme at jeg har skikkelig gledet meg til dagen her. Dette har vært en veldig viktig sak for meg over lang tid og mange år, og det å få muligheten til å stå her som kulturminister i et samarbeid som gjør at vi skal kunne få muligheten til å utvikle dette huset i den rollen dette huset fortjener å ha, har vært viktig. Dette huset representerer en kulturell arv for Norge som nasjon. Dette er en viktig byggestein i Norge som nasjon, og det er en viktig merke for Norge som utvikler seg til å bli en kulturnasjon. Og jeg må innrømme at jeg har ofte følt at jeg har noen gamle venstre karer på ryggen som sitter og visker meg i øret, at dette må du ta vare på, Trine. Dette var en viktig del av jobben som ble gjort. Det handler også om at det er bare små nasjoner som legger ned museum og slutter å bruke dem. Men store kulturnasjoner klarer jo å bruke dem videre fremover, men også utvikle og fornye dem. Og som direktøren sa, så i Jeløya-erklæringen så løftet vi frem at vi ville bevare dette som en arena for kunst. Og dette der ledd i oppfølgingen av Jeløya. Og da mente vi ikke at dette skulle være et bakgårdsbygg, eller det som ble igjen når man flyttet. Men vi ønsker at Nasjonalgalleriet også skal ha en egen kunstnerisk kraft. En kraft inn i kunst-Norge, i både måten man formidler på, og også kunne bidra til å utvikle og se på nye modeller. Jeg håper jo at vi kan ha nye måter å drive museum på fremover, og nye måter å tenke museum på fremover. Derfor er jeg kjempeglad for at Sparebankstiftelsen og Nasjonalmuseet har klart å funne sammen i herre saken. Det er en klar historisk link i det også. André har også hatt noen på skuldra si som har visket om å ta vare på historien. Men nå går vi da videre med å kartlegge muligheten for å lage det konkrete prosjektet. Mitt viktigste krav som kulturminister inn i dette arbeidet har vært at dette huset tilhører det norske folk.
Dette huset vårt felles eie. Dette her vi skal vise fram vår kunst. Og det ikke noe som skal være eksklusivt for noen, men at vi hele tiden skal strekke oss mot flere og flere som skal få oppleve den kunsten. Dette huset skal brukes til å formidle og skape kunst til alle. Jeg har vært veldig opptatt av at vi skal prøve å stenge dette huset kortest mulig når vi nå skal flytte, og at vi får I gang et nytt prosjekt så fort som overhovedet mulig. Jeg synes det en god tanke at vi nå skal prøve å utnytte de andre etasjene, de som nå også flyttes fra, til bruk til både publikumsarealer, men også se på andre forslag der hvor vi kan være med å utvikle det som en viktig kunstarena for Norge. Og det å både se på formidlingsarena og atelier vil gi muligheten for å formidle skapende kunst og kreativitet på en annen måte enn det vi har gjort tidligere. Så jeg veldig for at vi får til mer samarbeid mellom offentlig og privat sektor. Så her helt I tråd med det som regjeringen ønsker seg på å se på å utvikle nye måter å jobbe sammen på. Nye måter å jobbe langsiktig sammen med private givere. Og vi ønsker oss samarbeidspartnere som vi kan jobbe sammen med for å utvikle gode arenaer for kunst fremover. Og da tror jeg at vi faktisk bedriver litt nybrottsarbeid her når vi starter dette prosjektet, for det en ny måte å jobbe sammen på som vi har lyst til å utvikle nå. André. Ja, takk. Veldig spennende å være med på dette. Det historiske utgangspunktet som du henviste til, Trine, jo at dette bygget, mitt bygge I Nasjonalgalleriet, det ble jo I sin tid bygd av Kristiania Sparebank og gitt til Skulpturmuseet. Og Kristiania Sparebank jo Sparebankstiftelsen DNBs første forløper, så det jo den historiske tilknytningen. Den aktuelle tilknytningen jo at Nasjonalmuseet en veldig viktig samarbeidspartner for Sparebankstiftelsen DNB. Vi har gjennom de siste årene investert betydelige midler I kunst som utlånt og deponert hos Nasjonalmuseet. Så det å også ta en rolle I å finne ut hva dette bygget kan brukes til og styrke Nasjonalmuseets mulighet til å drive formidling mot nye grupper, kanskje særlig mot barn og unge, det noe som vi synes vil være veldig riktig rolle også for Sparebankstiftelsen. DNB. Så tror jeg at vi har en historisk sjanse til å gjøre et løft I dette bygget når det nå blir tømt om et par års tid, og at ved at en aktør som oss også med på å bidra inn, så kan vi få satt større deler av bygget I stand og få tatt I bruk alle de fire etasjene, at ikke det blir gjort bare en liten oppgradering kun av hensyn til Nasjonalmuseets behov og ønske her, men at vi kan være med på å bygge og lage et hus som åpent for flere aktører. Og så har vi sett på dette som Karin Hinsbo var inne på over noen tid, så vi har gjort noen vurderinger så langt, så det en veloverveid det veloverveid når vi nå har sagt ja til å gå inn I et forprosjekt. Og så det ingenting som helt avklart før forprosjektet ferdig, og vi ser resultatet av det. Men vi har I hvert fall veldig god tro på at det forprosjektet vi får som resultat, at vi kan komme opp med et konsept som lar seg realisere, og som gjør at vi kan fylle dette bygget med nytt innhold. Ja, det var det vi skulle si. Ja, det var han. Ja, det kommer jo litt an på hvor store oppgaver det som avslører seg I løpet av det forprosjektet som vi nå skal starte og se både på det bygningsmessige og på ulike driftsmodeller. Vi skal gi oss tid så at vi får utviklet noe nytt og spennende, men vårt sett mål at dette huset skal være stengt kortest mulig. Nu tänker vi att at det är viktigt att vi som nationalmuseum också går I dialog och samarbete med den aktuella kunstscenen. Det kan vi göra ved att öppna upp för ateljéer. Men där är ju också behov där ute som för exempel unga konstnärers samfund kan vara en möjlig samarbetspartner här. Och vi ska ju också tänka vårt utställningsprogram på sikt så det går I dialog med detta bygget. Så där är många möjligheter där ute som vi ska ha undersökt närmare. Og en kan jo være også at se på såkaldte mid-career-udstillinger til kunstnere og gå ind og
og have lidt større fokus på den type udstillinger her. Jeg mener det er kuratorer som setter sammen utstillinger, ikke politikere. Men jeg tror også det er viktig å ha arena der det ikke bare alle som henger på veggen er døde. At det er mulig å faktisk formidle kunst fra skapende kunstnere i dag. Og at det også er viktig at vi har litt ulike arenaer å vise fram kunsten på. Det er klart at nå får vi en fantastisk arena på Vestbanen. Men det er, det er et dyrt sted å sette opp store nye utstillinger, men her har man en arena der man kan både tenke store og små skaleringer av utstillinger, og det gir mye større handlingsrom for dem som er kunstneriske ledere på vårt museum. Jeg må innrømme, for meg har utgangspunktet vært at dette skal være det norske folks hus som skal vise fram kunst, men det er mye variasjon vi kan tenke innenfor det som utgangspunkt. Hva er det økonomiske rammer? Ja, det vet vi litt helt ennå. Det er jo det som forprosjektet skal avdække nærmere, sant? Og det der jo viktigt i forprosjektet, det er jo også at finde en bæredygtig løsning for driften af bygget fremover. Ja. Nå, jeg tror, jeg er blevet instrueret i at sige, at, eller kanskje du siger du noget det her, men at der vil være mulighed for interviewer, hvis der ønsker yderligere kommentarer for en af os, i den franske salen. Nå. Det er en fantastisk Ja, det er det.